Meditasjon er å vende tilbake til seg selv og være oppmerksom til stede her og nå. Denne oppmerksomheten har noen særlige kvaliteter. Den er åpen og undrende. Den dømmer ikke og trekker ikke skråsikre konklusjoner. Til daglig vurderer vi gjerne det vi opplever ut fra våre sympatier og antipatier. I meditasjonen prøver vi å legge disse holdningene til side og bare være, bare betrakte. Et annet kjennetegn på en meditativ sinnstilstand er å gå helhjertet inn for selve handlingen, uten å skjele til resultater eller forventninger. Det er lett å la seg trekke inn i planer og bekymringer for framtida, anger eller drømmer om fortida. Under meditasjonen prøver vi å se slike tanker for det de er, slippe tak i dem og heller være fullt i øyeblikket. Meditasjon er ikke å streve etter å kvitte seg med alle tanker. Vi kan stoppe og la oss falle til ro, for så å være oppmerksom på de inntrykkene som kommer til oss, fra kroppen og sansene, følelsene og tankene. For å falle til ro og være i øyeblikket, trenger vi et anker for oppmerksomheten. Dette ankeret er å kjenne pusten. Ikke som i pusteøvelser, hvor vi forsøker å puste på bestemte måter. Det er nok å være oppmerksom på bevegelsene pusten skaper i deg. Hver gang du merker at tankene har vandret, og du ikke lenger er oppmerksom på pusten og nuet, bare henter du oppmerksomheten tilbake. Det er svært viktig at dette skjer på en myk, vennlig måte. På denne CD-en vil du bli ledet gjennom noen forskjellige måter å øve oppmerksomhet på, ved hjelp av instruksjoner, nøkkelord og bilder. Mange meditasjonsformer bygger på en idé om at kropp og sinn er adskilte, og at meditasjon handler om sinnet. Slik ser ikke Zen-tradisjonen på det. Kropp og sinn påvirker hverandre intimt. Meditasjon er både en kroppslig og mental handling. Øvelsene kan utføres liggende eller sittende. Gjør du øvelsene mens du ligger, kan du ligge på et pledd på gulvet eller en fast madrass, med bare en tynn pute eller ingenting under hodet. Det går også an å rulle sammen et håndkle og legge det under nakken. Hvis du vil, kan du gjerne ha et pledd over deg. La bena ligge utstrakt, eventuelt med en pute under knærne og med føttene litt fra hverandre. Armene kan hvile langs siden, litt ut fra kroppen, og gjerne med håndflatene opp. Du kan også legge hendene på magen rett nedenfor navlen. La øynene og munnen være lukket, og pust gjennom nesa. Når du sitter, er det viktigste å holde ryggen oppreist, rett, på en avspent, ledig måte. Du kan sitte på en fast taburett eller stol, med føttene flatt mot gulvet omtrent i hoftebreddes avstand. Len deg ikke mot ryggstø hvis du ikke har ryggproblemer og trenger støtte i korsryggen. Hvis du kan, er det behageligere å sitte på gulvet, på et mykt teppe eller en matte. Du kan knele eller sitte med bena i kors. I begge tilfeller trenger du en pute eller skammel som er høy nok til at hoftene kommer høyere enn knærne. Det hjelper deg til å holde ryggen rett, med en liten svai i korsryggen. Du kan bruke en meditasjonskrakk eller pute som er spesielt laget for formålet, eller sitte på et par telefonkataloger med en sofapute oppå. Prøv deg fram. Det er uhyre viktig å sitte høyt nok. Forestill deg at hodet henger etter en snor som går fra taket og ned i krona litt bak midten på hodet. La ryggen bli lang. Hendene kan du hvile samlet i fanget med håndflatene opp, eller la dem ligge på knærne eller lårene. Øynene kan være halvt åpne. La blikket hvile på gulvet 1 til 2 meter foran deg. Om det er lettere, kan du lukke øynene.
La munnen være lukket med en liten antydning til et smil. Det hjelper deg å slappe av. Nå er vi klare for de konkrete meditasjonsøvelsene. Lykke til! Ligg på gulvet i en behagelig stilling. Kjenn at du ligger godt og har funnet en stilling hvor du kan ligge helt stille. La alle inntrykk, alle lyder komme og gå som de vil. La alle tanker komme og gå som de vil. Det er ingenting du trenger å holde fast på eller bli kvitt. Kjenn at du puster. Kanskje kan du føle magen heve seg når du puster inn, og synke når du puster ut. Ligg en stund og kjenn på pusten. Hvis tankene vandrer, kan du legge merke til det, og mykt vende oppmerksomheten tilbake til å kjenne pusten. Nå skal vi ta med oppmerksomheten rundt i kroppen. Jeg nevner steder i kroppen, og du kan kjenne på stedene jeg nevner. Hva kjenner du? Sitring? Tyngde? Eller kontakten med gulvet? Kanskje varme eller kulde? Hvis du ikke kjenner noe spesielt et sted, bare tenk på dette stedet. Thank you.
Vi fortsetter også å være oppmerksom på pusten. Når du puster inn, kan du legge vekt på å kjenne det stedet jeg nevner. Når du puster ut, kan du smile vennlig til det. Puster inn og kjenner punktet midt oppå hodet. Puster ut og smiler. Fortsett å puste i ditt eget tempo. Kjenne, smile, helt til neste instruksjon kommer. Puster inn og kjenner pannen. Puster ut og smiler. Puster inn og kjenner øynene. Puster ut og smiler. Fortsett på samme måte for de neste stedene. Ørene. Nakken. Skuldrene. Armene.
Hendene. Øvre del av ryggen. Korsryggen. Brystkassen. Magen som hever og senker seg. Baken og hoftene. Bena. Føttene. Tærne. Puster inn og kjenner hele kroppen. Puster ut og smiler. Kjenner hele kroppen som ligger her og puster.
For hvert utpust kan du slappe av litt mer. Synke litt mer ned i underlaget. For hvert utpust kan du gi litt mer slipp. Kjenn hvordan kroppen er tung og varm og myk. Du ligger der, stillere og stillere. En stund vil du høre klokka. Da er denne dype avspenningen over. Da kan du begynne å røre på hender og føtter. Åpne øynene. Strekke deg. Og gjespe om du vil. Og langsomt snu deg over på siden og sette deg opp.
Kjenn at du sitter i balanse eller hviler godt på gulvet. Ta noen øyeblikk til å kjenne på kroppen og gi slipp på opplagte spenninger. Kjenn pusten. La pusten være som den er, enten den er dyp eller grunn, rask eller langsom. Bare gi den din vennlige oppmerksomhet. La tanker og inntrykk utenfra komme og gå som de vil. Din oppgave er bare å holde kontakten med pusten. For å gjøre det tydeligere kan du tenke inn mens du puster inn, ut mens du puster ut. Mykt og stille. Det viktigste er å kjenne. Hvis tanker trekker deg vekk fra pusten, bare legg merke til det og vend tilbake. Det er ingen stor sak. Bare kjenn. Jeg puster inn. Jeg puster ut. Inn. Ut. Inn. Etter hvert som du faller til ro, kan du kjenne pusten tydeligere. Prøv å være hos hvert åndedrag fra begynnelse til slutt. Kjenn at innpustet begynner, fortsetter og blir ferdig. Kjenn at utpustet begynner, fortsetter og blir ferdig. Kjenn et helt åndedrag fra begynnelse til slutt. Og et til. Et til.
Etter hvert kan du utvide oppmerksomheten til å gjelde hele kroppen. Du sitter eller ligger og puster, åpen for hele opplevelsen. Pusten går av seg selv, inn og ut. Magen hever og senker seg. Tanker og følelser kommer og går. Du bare sitter her og er oppmerksom. Puster inn, puster ut. Puster inn og kjenner hele kroppen. Puster ut og kjenner hele kroppen. Puster inn og lar kroppen falle mer og mer til ro. Puster ut og lar kroppen falle mer og mer til ro. Puster inn og hviler i øyeblikket. Puster ut og nyter øyeblikket.
Denne øvelsen handler om å finne kroppens tyngdepunkt og sitte stille og fredelig. Ifølge zen-buddhismen ligger menneskets tyngdepunkt nederst i magen, like under navlen. Å sitte i meditasjon handler blant annet om å komme i kontakt med dette tyngdepunktet. Hold forbindelsen med pusten, øvelsen igjennom. Sitt i balanse. Ta noen øyeblikk til å gi slipp på åpenbare spenninger i ansiktet, skuldrene og magen. Kjenn pusten. Kjenn at du puster inn. Du puster ut. Inn. Ut. Forestill deg at du er en liten stein som faller ned i vannet i en elv. Steinen synker langsomt, langsomt mot bunnen. Til slutt blir steinen liggende helt stille på sandbunnen i elva. Vannet passerer overalt og over den og rundt den, men steinen ligger der helt stødig. Kjenn hvordan du sitter like stødig og stille som en liten stein på bunnen av elva.
Lyder og fornemmelser, tanker og følelser strømmer fritt som vann i elva. Du bare sitter der helt rolig midt i det hele, akkurat som en liten stein. Kjenn roen som er i deg. Dypere. Stillere. I denne øvelsen bruker vi fire bilder for å komme inn i meditasjonen.
Du kan se for deg bildene mer eller mindre klart, men det viktigste er å leve seg inn i dem. Bruk fantasien og se deg selv som henholdsvis en blomst, et fjell, en stille vannflate og åpent rom. Hvis det er til hjelp, kan du fortsette å gjenta nøkkelordene etter hver instruksjon sammen med pusten. Begynn med å komme i kontakt med pusten. Jeg puster inn og kjenner at jeg puster inn. Jeg puster ut og kjenner at jeg puster ut. Inn. Ut. Jeg puster inn og ser meg selv som en blomst. Jeg puster ut og føler meg frisk som dugg. Blomst. Frisk. Jeg puster inn og ser meg selv som et fjell. Jeg puster ut og kjenner meg stødig. Fjell. Stødig. Thank you.
Jeg puster inn og ser meg selv som en stille vannflate. Jeg puster ut og speiler alt akkurat som det er. Som en vannflate speiler alt som er nær den, uten å henge seg opp i noe eller avvise noe. Slik fungerer også det rolige sinnet. Stille vann speiler. Jeg puster inn og ser meg selv som åpent rom. Jeg puster ut og føler meg fri. Åpent rom, fri.